Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til en panelsamtale I forbindelse med Learn sin digitale feiring av kvinnedagen. I denne samtalen så møter jeg Ingeborg Våland, Caroline Tømte og Lise Randeberg. Velkommen alle tre. Takk for det. Vi har snakket individuelt sammen før, men det som kjennetegner dere som gruppe da, I mitt hode at dere ekstremt teknologioptimistiske damer. Og ikke sånn naivt optimistiske, men med masse kunnskap og masse anvendelsesmot. Med veldig forskjellig bakgrunn og med veldig forskjellige innfallsvinkler. Og det jeg håper at vi skal snakke nå på cirka 20 minutter på, det hvorfor liker damer teknologi? For vi alle sammen ganske lei av det motsatte spørsmålet. Og vi tror kanskje ikke så veldig mye på det heller. Før vi starter samtalen så har jeg veldig lyst til å be dere introdusere dere kort. Og da kjører vi den rekkefølgen som navnene skrevet på. Så det Ingeborg, og så Caroline, og så Lise. Hvem dere? Og kanskje kort hvorfor dere liker teknologi og mener at flere damer burde se Lise på samme måte. Ja, da skal jeg begynne. Jeg heter Ingeborg Våland. Jeg administrerende direktør for de norske bokklubbene og har tidligere bakgrunn som journalist og redaktør I skjæringspunktet mellom journalistikk og teknologi I mange år fra blant annet Dagens Næringsliv og Adresseavisa og NRK. Og jeg ikke teknolog, og jeg kan ikke kode noe mer enn bitte litt grunnleggende HTML, men det betyr jo ikke at jeg ikke synes teknologi kjempegøy. Og det synes jeg viktig at vi tar med oss, at hvis det finnes en sånn idé om at damer ikke liker teknologi, så den kanskje av og til knyttet til at identiteten «jeg liker teknologi» handler om «jeg interessert I de bittesmå byggeklossene». Det en måte å være interessert I teknologi. Jeg interessert I de kjempestore byggeklossene. Hva forandrer verden? Og da kommer du ikke unna teknologi. Ja, og for å plukke opp den tråden, så jo jeg heller ikke teknolog. Caroline heter jeg, og nestleder I Norsk senter for informasjonssikring. Og også veldig glad I teknologi og digitalisering, og har jobbet med det de siste 15 årene. Men det som kanskje kjennetegner min interesse for det jo menneskene, fordi at teknologi ingenting uten noen som kan bruke dem, og det det jeg synes spennende å se på hvordan mennesker bruker teknologien, bruker det de mulighetene digitalisering gir oss. Og helt enig I at det å jobbe med teknologi veldig mye mer enn å sitte og kode eller å skru ting av og fra hverandre. Så jeg tenker at bare den bevisstheten eller det synet på at teknologi handler om veldig mye mer, og for at man skal komme fremover med digitalisering, så man også avhengig av et vidt spekter av både kompetanse, perspektiver, innfallsvinkler og mangfold på veldig mange måter. Så det I hvert fall min appell til hvorfor flere bør være interessert I teknologi. Og så det ikke så farlig eller skummelt som det kanskje høres ut som. Det kanskje noen som vil ha oss til å tro det, at det for vanskelig og for skummelt. Det ikke det. Lise Randeberg, og jeg definitivt teknolog. Jeg utdannet sivilingeniør, fysikk og matematikk, og så en doktorgrad I fysikalsk elektronikk. Og så jeg professor på NTNU, jobber med medisinsk sensorteknologi. Jeg bruker å kalle meg selv en stolt sensornerd. Jeg har en utrolig interesse for alt som kan måles, og hvordan vi kan måle, og hvordan prinsippene bak, hvordan virker fysikken for at vi faktisk skal få målt de tingene her. Og jeg tenker jo at det å kan noe om teknologi, det nesten som å få en tryllestav I handen. Da kan du virkelig være med på å forandre verden. Og spesielt nå når vi går inn I på en måte, sensorikkens tidsalder, hvor sensorer blir mindre, billigere og mer tilgjengelig, så det jo nesten ingen grenser for hva vi kan få til. Jeg har lyst til å på en måte, komme opp med en litt sånn provoserende definisjon da, på hvordan kvinner og menn liker teknologi kanskje på litt forskjellige måter.
Och jag har intryck att män syns alltså de är fascinerade av gadgets och bilar och verktyg och klosser då. För att de är helt bittesmå. Men så jag tror att damerna är väldigt upptagna av teknologi som verktyg. Alltså de är mer upptagna av ändringen den kan skapa och där har Lise också nå snackat om liksom det att ha en aktiv och ansvarig hållning till detta här med att skapa den ändringen man själv vill se. Och jag lurer på om vi har blivit lite flinkare till att visa goda exempel på detta här och det är därför jenterna nå strömmer till fagene. Vet inte vad tänker dere i en eller annan rekkefølge? Det är bara att göra sån och så ta ordet. Jag tror du är inne på något väldigt viktigt uppe det här. Eller kanske primärt att vi har fått ett större spekter och snacka om vad teknologi är och gör innanför. För det jag kan personligen känna mig igen I den där är inte så intresserad I att skruva upp den dingsen och se hur den virker. Men det är inte nödvändigtvis en könsfaktor I det för det är systrarna med. Som av alla ting är musiker hur kan skruva fra varandra nästan vad som helst och skruva tillbaka och få det att virka igen så vi är ju av samma kön och av samma uppväxt och samma bakgrund och bägge två är intresserade I teknologi men det tar olika form hos oss och det tror jag är jätteviktigt för mig så är teknologi nettopp det du beskrev det är verktyg för att förändra på ting och det är verktyg för att få folk att snacka samman och det är möjliggörare och jag är väldigt intresserad I sensorer och automatisering och sånt som Lise säger, för de är lika att kunna snacka till klockan med och få lyset I stuat och skrusa ner 50%. Samboeren min vet akkurat hur det virker och ära vare han för det. Det är bara en forskjellig ingångsport I intressen. Och så tänker jag att det är, selv om ting kanske har blivit enklare, det har blivit enklare att göra ting, terskene lavere. Ikke alle trenger å kunne alt, men jeg synes jo det likevel en viktig forutsetning kanskje, at man har en viss forståelse over hvordan ting funker, da. Altså logikken bak ting for å kunne. Og det trenger ikke å være ned på detaljnivå, men for eksempel algoritmer, da, eller hvordan informasjon presenteres for oss, hvordan, ja, sånn grunnleggende hvordan teknologien fungerer, fordi at det Det så vevd in I livene og hverdagene våre og valgene vi tar og hva vi gjør. Sånn at en eller annen viss nysgjerrighet I bunn, tenker jeg jo sunt å ha med seg. Da. Og jeg satt jo på slutten av 80-tallet og lagde liksom mattespill sammen med pappa, som jo kunne veldig mye mer om det enn det jeg kunne. Og så har jeg jo gått en annen vei, men jeg tenker at en eller annen viss interesse är nyttig att ha med sig oavsett på hur ting funkar. Alltså då jag var liten jente I norsk småby så hade jag inte någon teknologiförbild egentligen. Mm. Jag hade en mattelärare på videregående som var civilingenjör och det var det. Därför blev jag kanske civilingenjör. Men det som faktiskt var en utlösande orsak för mig det var flera ting, men en av de tingen som fästade sig med det är lite sån tidsaktuellt akkurat nu för det var Tjernobyl-ulykken. Da traff jo den store radioaktive skyen Trøndelag. Jeg fikk den I hodet. Jeg lurte på, hvordan kan det her usynlige greiene være så farlig for meg? Da gikk jeg på biblioteket som 12-åring og lånt bøker om kjernekraftverk. Jeg var kanskje ikke en helt sånn A4 12-åring, men uansett, jeg endte opp med å utdanne meg til strålingsfysiker. Og det var faktisk ganske avgjørende for meg, å forstå sammenhenger og så videre. Men jeg tror nok kanskje at jeg kunne ha kommet til å valgt annerledes hvis jeg hadde rollemodeller. Hvis jeg så at det var noen som gikk foran, og nå har vi mange flere rollemodeller, og vi ser at det både flere måter å bruke teknologi på, men det også veldig mange flere måter å være teknolog på. Mm. Og det på en måte en sånn A4-teknolog, spennet utrolig stort. Mm. Og de stereotypiene tror jeg står litt for fall, og det kjempebra. Altså bare tenk på hva har Siri Kalvig gjort for kvinnerekruttering til norsk meteorologi. Ikke sant? Det var jo nesten ingen før. Nå det plutselig flertall. Så enkeltpersoner som rollemodeller kan bety utrolig mye. Og det jeg veldig opptatt av også, når jeg møter studenter på NTNU I mine forelesninger. Hva det jeg formidler? Om hvordan det å være teknolog og professor I teknologi, hvordan forteller om mulighetene teknologien gir oss, og hvor kult det med duppeditta. For meg så det begge deler. Veldig spennende. Jeg tror det å
på en måte formidle hvorfor det kult, og hvordan det kult, og finne den der gleden, hvor grensene viskes litt grann ut. Vi snakket I forrige panel med folk som veldig flinke grundere, og de liksom sier at hobby versus liv versus jobb, det viskes litt ut, og det blir en samme smørje, og det ødler ikke på noe som helst vis din rolle som mor, eller kone, eller dame, eller hva det nå Det der med å finne gleden I å jobbe med dette her, som jeg hører dere alle tre si. Ingeborg, du ville si noe? Ja, fordi at jeg veldig enig I det Lise sier, og så tror jeg også det hjelper det at teknologi ikke noe som begrenset til teknologens fagfelt heller. For det rett og slett sånn at nesten samme hvilket fagfelt du finner din interesse og lidenskap innenfor I dag, så du helt nødt til å forstå en del teknologi for å vite hva som kommer til å prege din hverdag fremover, hva som kommer til å endre ditt fag, hva som muliggjørende. Jeg sitter og jobber med bøker, men jeg sitter og lidenskapelig opptatt av brukerdata og personaliseringsalgoritmer, og også av hvordan strømmeteknologi får flere til å bruke litteratur oftere. Sånn at samme hvilket felt du jobber med, så teknologi og det å forstå teknologi og hva du kan gjøre med det, I dag kjempeviktig. Jeg helt enig, jeg tenker at også bare det der å vise fram mulighetene, vise fram mangfoldet, det mange veier inn til å jobbe med teknologi. Det også noe av hensikten med den Security Divas nettverket som vi var så heldige av deg som gjest på Silvia, konferanse hvor det noe av hensikten å vise fram hvor mye forskjellig kan man gjøre når man jobber innenfor digital sikkerhet eller informasjonssikkerhet, som det jeg gjør. Altså, det er ikke nødvendigvis en fasit eller en sånn I en boks man kan falle inn I, og det veldig mye forskjellig man kan gjøre, og det mange, mye ulike perspektiver og kompetanser som kan være godt for det feltet. Da. Ja, så jeg tenker at I dag så handler det jo om tverrfaglighet, det handler om tverrfaglige team, det handler om kompetanse som utfyller hverandre. Og for meg som sitter på generiske teknologier, generisk måleteknologi, jeg kan jo snuble over de mest utrolige tingene. Ikke sant? Jeg har drevet og prøvd å detektere om et dokument fra 1300-tallet virkelig var fra 1300-tallet. Sett på korrosjon på skulpturer, målt pulsen på en fisk. Og selv om jeg egentlig jobber med medisinsk sensorteknologi og diagnostikk, så snubler det over den typen fantastisk artige prosjekter, spennende mennesker, store muligheter, og så får du I tillegg muligheten til å faktisk endre verden med den teknologien du gjør, med å være med på også kommersialiseringsløp og gründereventyr, som gjør at teknologien faktisk blir tatt I bruk I samfunnet også. Og det da du virkelig får til endring. Men det dere forteller egentlig alle tre at kanskje vi teknologer og teknologidamer skal bli litt flinkere til å nettopp fortelle disse historier med det nivået av energi som det dere viser her. Ja, det tenker jeg det fint å ha flere som med på å spre det budskapet. Og jeg tenker at brukerne av teknologien det er mangfoldig. Og da trenger man også mangfoldige bakgrunner og perspektiver og kompetanse inn for å forstå brukerne og for å på en måte legge til rette for et best mulig resultat. Så jeg tror at det absolutt behov for et bredt spekter både av kompetanse og perspektiver at man har behov for å bryte ut av siloer og jobbe sammen. Og det spesielt innenfor det feltet jeg jobber med sikkerhet, så det jo kanskje vært litt sånn at IT-sikkerhet liksom IT-avdelingens problem på en måte, men det jo ikke det. Det handler om virksomheten og forretningsdriften. Det alles felles utfordring eller interesse å jobbe med det, fordi det hjelper jo ikke at det sitter noen I et kontor og jobber med noe som egentlig også noen andre skal bruke, da, eller ha interesse av å få med seg. Så jeg tenker at det kanskje noe av det viktigste, å jobbe mer sammen, mer tverrfaglighet og ja, mer bredde. Jeg har lyst til å bare dra det litt grann, til side nå. For dere tre har både masse utdanning og masse erfaring innenfor teknologi. Vi I Learn har hatt blant annet en veldig spennende serie med norske sykepleiere og norske hjelpepleiere. Hjelpepleiere på velferdsteknologi, sykepleiere på korona og innovasjon. Og jeg ble overrasket over at, altså jeg trodde det blir sånn varme hender-diskusjon versus teknologi, men de jo kjempe
kjempeflinke teknologi-opportunister. De har ikke noe teknologi-master eller bachelor eller noe, men de skjønner at de trenger teknologien for å kunne gjøre jobben sin på en tilstrekkelig og kanskje bedre måte for fremtiden med demografi. Tilsvarende opplevelse har jeg i flere miljøer som ikke i utgangspunktet definerer seg selv som teknologimiljøer. Hvordan sørger vi for at de har tilgang til de nødvendige læringsmulighetene? Hvordan sørger vi for at også de som ikke har kommet dit ennå, for disse damene, dette var damer, de ser nødvendigheten av teknologi. Men la oss si vi snakker med norske politikere, der tror jeg ikke nødvendigvis de synes at alle skal gå rundt og lære seg kunstig intelligens. Så hvordan åpner vi opp faget? En ting er jenter som går på skole og sånt, men de som er ferdige med skole, hvordan får vi dem inn? Og da er Ingeborg også, hvis det er samme rekkefølgen, Karolina og Lise. Jeg tror det Lise sa i sted om tverrfaglighet er hele nøkkelen her, fordi at det ikke gitt at de sykepleierne trenger å forstå hvordan kunstig intelligens virker, så lenge de forstår at det går an å gjøre noe med den som gjør deres liv bedre. Og all smart teknologiutvikling gjennom tidene har jo nettopp kommet av det at noen har et behov for å gjøre noen ting på en bedre måte enn vi gjør i dag. Og i det å få møtepunkter mellom personer med teknologisk spisskompetanse og den der praktikerkompetansen på de ulike feltene, det der gode ideer fødes. Så jeg tenker at det aller viktigste vi gjør der er å sikre de møteplassene, fordi da blir de som har praktikerforståelsen inspirert til å lære mer av teknologien, men ikke minst blir teknologene tunet inn på hva er det de kan bruke det vi kan til å gjøre bedre for noen andre. Som Lise sier, kanskje handler det om å ta pulsen på en fisk da, eller å måle hvor gammelt et dokument faktisk er, fordi det er viktig for noen. Jeg er helt enig i det du sier, jeg tenker at nettopp det der med å gjøre ting relevant for de som skal bruke det, at man må få den kunnskapen man trenger, men kanskje ikke det som noen andre trenger. Og det er jo kjernen i veldig mye av det jeg jobber med til daglig, det å gjøre kunnskap tilgjengelig og relevant for folk på det nivået de er eller i den situasjonen de befinner seg. Og da tenker jeg, hvordan kan man skape engasjement og få deg til å forstå at i den jobben du er, så er det dette som er viktig. Ta konsekvenser av, ja, la oss si, dataangrep på Østre Toten kommune, da, som jo har vært veldig mye snakket om. Men når man ser på liksom, i den praktiske arbeidshverdagen, hva det betyr for folk, derfor sykepleierne for eksempel, som ikke hadde tilgjengelig medisinoversikt til pasientene. Man fikk ikke ringt på bjellene. Altså, når ting må gjøres på en helt annen måte, så vil man også forstå at det får faktisk praktiske konsekvenser. For meg, den teknologien som jeg egentlig ikke vet eller trenger å vite noe om hvordan funker, men det er å få den relevansen til sin egen både privatliv og arbeidshverdag, da, som jeg tenker jeg kan være med på, hvertfall skape litt motivasjon til å forstå det og til å sette seg enda mer inn i det. Jeg tror jo at det viktigste er å vite hvem du skal spørre. At du vet at det finnes, at du vet at muligheten finnes, og at du vet at det finnes noen som kan noe om det, som du kan snakke med, som du kan spørre, og som du kan få veiledning fra. Det er veldig vanskelig å komme til noen og si at herre må du lære, for herre har du behov for. Det er mye enklere å lære ting hvis du faktisk kjenner behovet på kroppen, og at du da vet hvor du finner kunnskapen når du opplever det behovet selv. Og jeg tenker jo innenfor de fagfeltene du løfter opp her, så altså det er veldig mange behov, og som teknolog, det beste jeg vet er jo når noen kommer til meg med et problem jeg kan løse. Men da må jeg jo vite at det problemet eksisterer. Det er jo mye bedre tilnærming det, enn å gå ut i verden med en teknologi som leter etter noe den kan brukes til. Så det er jo mye bedre at man kommer med et problem, og så kan du skreddersy en løsning som faktisk passer til å løse det problemet. Og jeg har veldig god erfaring med å jobbe sammen med partnere som ikke er teknologer selv, men som har en erfaring, som har vært der ute og kjent det. Nå er jeg med i en oppstartsbedrift som skal lage en pustemåler for bruk i felt. Og han som hadde ideen, han hadde vært
førstehjelper I, som soldat og offiser I Afghanistan. Han har vært der ute. Han har opplevd den bilbomba som skadet folk, og hvor han skulle gjøre førstehjelp og ikke klart å følge med og miste en pasient. Det klart han har et eierskap til det problemet og det behovet. Når han kommer til meg da, selvfølgelig finner vi en løsning på det. Det veldig konkret, og det veldig tydelig, og det handler også om å ha gjensidig respekt for andres erfaringer og andres kompetanse. Det da du klarer å lage de gode teamene. Og så må du vite at kunnskapen finnes. Og det å spre det, det viktig. Jeg hører dere alle tre snakke om både behovet for tverrfaglighet og litt sånn læring I bredde, altså at ikke du nødvendigvis skal regne deg frem til slutsvaret, men vite hvor du skal begynne med ganske mange forskjellige ting. Og så hører jeg dere snakke om gode arenaer. Og det går ikke så innmari fort med utvikling av livslang læring. I formelle kanaler, så får du tilgi meg, Lise. Men hva kan vi gjøre for å skape de gode uformelle arenaer da? Om det damer eller menn, men at det en måte å finne den kompetansen da, når du trenger den. Ja, her det jo akkurat det med livslang læring jo et kjempestort puslespill. Og her tror jeg jo at det kan jo ikke bli for... Egentlig, du får jo aldri for mye kunnskap. Og folk lærer på ulik måte. Noen veldig visuelle, noen liker å høre, noen liker å gjøre. Sånn at jeg tror jo at både universitetene, digitale plattformer, bøker, det veldig mange måter å lære på. Og det en stor fordel I det samfunnet vi lever I nå, at vi har det mangfoldet, og vi har den muligheten til å velge. Men likevel så må det være noe som gir folk initiativet og lysten til å lære. Og ofte kan det være møte med mennesker og folk som kan noe annet enn deg selv, som setter på sporet av noe nytt. Og så det jo ikke alle som like nysgjerrige heller. Så det handler om å fange folk og fange interessen, og så lærer vi på utrolig mye forskjellige måter, og hele tiden, egentlig. Mikrolæring, makrolæring, det mange måter å gjøre det på. Jeg synes det Lise sier der kjempeviktig, for det ikke sånn at du går fra null læring til full læring, sånn over natta heller. Det handler jo også om at læring en prosess hvor du begynner å kjenne at du litt interessert I noen ting, og så har du lyst til å finne ut litt, og så blir du litt mer interessert for du forstår litt mer, og så har du kanskje lyst til å finne ut noe mer formelt eller ta et kurs. Og så synes du det så gøy at du faktisk har lyst til å ta en formell etterutdanning. Så jeg tenker jo det også veldig viktig at alle de læringsressursene finnes I alt fra små tilgjengelige videoer på nett eller webinarer eller konferanser du går på, til korte kurs til lange kurs. Sier jeg som helt på skal ta et masterprogram I ledelse til høsten. Den interessen har ikke kommet over natta. Det utvikler seg over tid. Og sånn tror jeg vi må tilgjengeliggjøre de læringsressursene. Jeg helt enig, og så tenker jeg også på noen av disse uformelle arenaene som vi kanskje har blitt litt frarøvet da, de siste to årene. Men det jo veldig mange ting som skapes og som oppstår, og som blir til den prosessen som du beskriver, Ingeborg, etter hvert, ved at man kommer I prat med noen som helt tilfeldig på en konferanse, på et møte, eller I et middagsselskap for den saks skyld, hvor man kommer inn på ting som vekker interessen, så det med også å få til den, vet ikke, både erfaringsdelingen, men også det å snakke mer åpent og dele om hva man driver med, der, fordi at det kan skape interesse og ja, bidra til læring som man kanskje ikke har forutsett. Det jo sånn at det veldig mange tilfeldige møter som faktisk blir til veldig gode ideer, og som også fører til mye nytt. Det jo, du kan tilfeldig treffe noen på et arrangement, selvfølgelig, men du kan også treffe noen på en flyplass du stranda på, eller du kan treffe noen I kø på bakeriet. Altså, det de utroligste steder du kan treffe spennende folk, hvis du bare åpen for det. Og det tror jeg kanskje litt sånn råd, da. Vær åpen for det. Vær nysgjerrig. Og snakk med folk rundt deg. Jeg synes jeg vil gjerne avslutte egentlig på å spørre dere om hvis dere kan identifisere en suksessfaktor hos dere selv
noe som gjør at dere gode på det dere gjør, hva vil det være? Men før vi gjør det, så hører jeg dere alle tre også snakke om eksponering. Og det tenker jeg litt sånn mitt råd til kvinner, teknologi eller ikke-teknologi. Jeg eksponerer meg selv ofte for ting jeg ikke helt kan. Jeg tror at Ingeborg kaller det for modig inkompetanse. Og det ikke så veldig... Det ikke alltid like elegant, da. Men det vanvittig lærerikt. Så jeg tenker at det å tillate seg selv mer eksponering enn det man kan levere på med perfekte poeng, det tror jeg en utrolig viktig del av den læringsreisen vi skal kaste oss ut på nå. Men kanskje vi kan ta motsatt rekkefølge nå, så Lise, Caroline og Ingeborg, hvis du måtte identifisere om det en mental verktøysgreie i hodet ditt, eller om det personlighet, eller et eller annet som gjør at du god på det du god på? Altså, livsmottoet mitt at du kan ikke klage på noe du ikke har prøvd å endre. Og det tror jeg en ganske sterk driver. Ellers så tror jeg vil peke på nysgjerrighet. Høres ut som nysgjerrighet og mot. Ja. Ja, jeg bestemte meg mange, mange år siden at jeg skulle i løpet, det var vel et slags nyttårsforsett, men at jeg skulle gjøre ting som jeg bare syntes var skummelt og som jeg trodde at jeg ikke kunne. Og det gjorde at det var litt ubehagelig, men jeg har tatt det med meg siden, og min første innskyttelse å si nei til ting, for jeg tenker at jeg litt utenfor komfortzonen, eller hva jeg egentlig har tro på at jeg får til, så bør jeg si ja nettopp av de grunnene. Og det handler vel kanskje litt om mot, og også om nysgjerrighet egentlig. Og så tenker jeg bare det å tørre å stille spørsmål og tørre å være åpen for at man ikke har alle svarene eller at man ikke kan alt, for det gjør jo at man lærer veldig mye mer ved å våge å ta inn erfaring og kunnskap fra andre. Ja, jeg veldig enig. Jeg kjenner meg veldig igjen i det Caroline sier her. For meg så kan jeg oppsummere det litt litterært da, med et sitat fra Pippi Langstrømpe, nemlig at det har jeg ikke prøvd før, så det går sikkert bra. Mm. Og også den der troa på at det å ikke mestre er en del av det å komme til mestring. Mm. Og at det faktisk ikke er så farlig om du ikke får det til første gangen. Så det er jo kanskje den ene tingen å tørre å være, som vi sier, komfortabel i å være inkompetent. Fordi det, uten det så kan du ikke lære noe som helst. Mm. Veldig inspirerende. Tusen takk alle tre for en lærerik og... inspirerende samtale om kvinner som kan og vil teknologi. Takk for praten. Takk for praten, ja. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.